Står her med Per-Oleg Mikfjell som kjører snakkhesten Lommebåge i V75-4 i dag. Ja, hva sier vi om oppgiften? Ja, altså, han står jo veldig interessant til, synes jeg, i spor 1, og han er kjapp i vei, så det er klart at vi kommer til å kjøre det går på startsiden, og håpe og tro at vi kan klare å beholde teten, og da kommer vi til å kjøre der, og jeg tror han er med og kjemper helt i toppen. Han har et rekord på litt drygt, 20, måste ned på en 19 i dag, säkerligen. Ja. Er han bra nok å gjøre det? Ja, det tror jeg. Han har jo vinnit lett på, relativt lett på den tiende. Han har gått 20 der, så at han går en 19-tid, det gjør han helt sikkert. Og det må han gå, skal han være med i toppen i dag, men det tror jeg han har inne. Så nei, jeg er optimist når det gjelder Lommebåge. Jeg synes han står veldig riktig til. Teknodin, Lennemsilje, jettebra hester givetvis. Men ja da, det er klart at det skal klaffe for å slå Teknodin, og Landheimsilje er jo et unikum, så hun blir vrien naturligvis, men hvis det klaffer litt for våres del og sånn, så er vi med og kjemper i toppen. Hvor langsomt vil du gjerne vava på? Nei, det er jo klart at vi bør jo helst kjøre så sent som mulig til å begynne med, men det er klart det kommer til å gå unna hele veien, og det kommer til å gå jamt 20 hele veien i hvert fall, så det blir ikke mye ro i løpet, det tror jeg ikke.